morgen forteller regjeringen hvordan den tror Norge vil se ut i fremtiden i den såkalte perspektivmeldingen. Og her setter regjeringen et mål om at 150 000 flere nordmenn må komme i jobb i løpet av 6 år, altså innen 2030. For å få Norge til å gå rundt, rett og slett. Og for å greie dette målet så sier regjeringen at uføre må jobbe 30% i snitt. Ikke-vestlige innvandrere må opp til 85% yrkesdeltagelse, og sykefravær som er mer enn 3 måneder, ja, det må ned med 20%. Men regjeringen har ingen nye tiltak nå for å oppnå disse målsettingene. For 26 år gamle Tony Kjelstad Pedersen var veien til arbeid lang, men det lyktes ham til slutt å få en jobb han trives i. Her så klarer vi brukte biler som skal til salg. Han kom i jobb med lønnstilskudd fra NAV etter flere vanskelige år utenfor arbeidslivet. Min første arbeidsdag, da kom jeg til døra og måtte snu, for jeg fikk skikkelig angst. Begynte å gråte og gikk hjem. Så jeg var ganske langt nede. Kan du vise plassen min da? Nå vil regjeringen ha flere som Tony. I perspektivmeldingen som kommer i morgen, sier de at langt flere må jobbe for å få Norge til å gå rundt. Til 2030 så har vi satt en mål som vil være ca. 150 000 flere sysselsatte. Og det er fullt mulig. Hvis du kan lære å sørge for at noen flere av de som er uføre, men som har lyst til å jobbe litt, jobber litt mer. Hvis vi klarer å øke andelen yrkesaktivitet blant innvandrere, så får vi et løft. Er det for mange som har snekket seg unna å jobbe? Det er for mange som ikke får muligheten til å komme inn, enten de har et helseproblem, at de ikke har fullført utdanning, at de strever med språk, at de på en eller annen måte trenger litt hjelp til å komme inn i arbeidslivet. Og er det én ting alle menneskene jeg treffer har til felles, så er det at de sier «jeg har lyst til å jobbe». Så starter du på lav hastighet for å smøre det ut. Men hvordan skal regjeringen få velferdsstaten til å skinne? Det kommer ikke nye tiltak nå, etter at regjeringer i flere tiår har prøvd å få flere innvandrere og uføre i jobb. Det er også det å stille krav, for i Norge går du på jobb, du snakker norsk, du er en del av samfunnet, så det er kombinasjonen av positive tiltak, men også å stille krav. For Tony hjalp det at NAV betalte en del av lønna i prosjektet Møller Medvind. Det har hjulpet meg personlig veldig mye, psykisk og fysisk egentlig. Jeg var jo 2,5 år på NAV, det var ikke noe liv. Stå opp og ikke vite hva man skal gjøre. Jeg hadde jo aldri gjort det her før, men det endte med at jeg trivdes og hadde lyst til å fortsette med det.